Fienden vår har frosset et helt hjørne av Chima. Tannfjellene, sumpen og alt i nærheten. Gamle jegerstammer som har våknet etter tusenvis av år med drømmeløs søvn, marsjerer over Chima for å erobre Chima. Mektigere enn noen gang! Mens de rykker fram, fryser en ond kulde hele landet. Det er noe ondt her! Stammene slår tilbake. Djevel er dem en lekse. Men ser snart at de er forsvarsløse mot denne underlige nye fienden. For Chima! Og deres ufattelige iskrefter. Ikke fornøyd! Men Chima har flere legender fra fortiden. Vi har ventet dere. Og den største av dem alle kan inneholde den flammende nøkkelen til seier. Kampen om Chima blusser opp. I legenden om Ildskyen.